Når vi nå skal tenne opp på den mest effektive og miljøriktige måten, så er det viktig hvordan vi legger veden. Først og fremst må vi ha nok ved, og så skal vi tenne opp fra toppen, hvor vi lar det brenne fra toppen og ned. Vi starter med noen store vedskier i bunn, før vi stabler mindre og mindre vedskier på toppen, med godt med luft imellom. Det er viktig å legge inn nok ved, sånn så både pipa og ommen blir god og varm. Da får du normalt sett en riktig trekk i skorsteinen, og mest mulig optimal forbrenning. Sånn. Så tar vi opptenningsulla, åpner litt for luft, legger den inn litt høyt opp i bålet, og tenner på. Vi åpner for maks med luft inn til forbrenninga, og setter døra på gløtt de 10-15 første minuttene mens det nå tar seg. Etter 10-15 minutter, når bålet har tatt seg ordentlig og ovnen begynner å bli varm, så er det på tide å lukke døra. Men vi lar lufttilførselen stå helt åpent foreløpig. Nå har det gått ca. 20 minutter, og all veden har tatt skikkelig fyr. Da kan vi dempe på lufttilførselen hvis vi ønsker mindre varme. Du ser da at flammebildet endrer seg, og veden vil brenne saktere og avgi mindre varme over lengre tid. For å få en best mulig forbrenning med minst mulig sot og aske, lønner det seg å bruke mye luft og fyre friskt.